sprang, makstid 81 sekunder. Og her, mine damer og herrer, åpner vi hele ballet I kveld med årets norske mester, Nina Bråten og Blue Lloyd fra Drøbak på Norge. Ble nummer 7 I Grand Prix, Rikstoto Grand Prix her på lørdag, dobbelt feilfritt. Ry samme hest I dag, men Nina fortalte at hesten hadde masse krefter igjen. Var også nummer 2 I Norway Grand Prix under CSIO-stevnet der og feilfri nasjonshoppingsfinale I Barcelona. Så dette her et virkelig håp for fremtiden, denne ekvipasjen. Blue Lloyd, den 10-årig Wallach, den etter Landor, og det en Oldenburger. Litt spennende her, nå skal vi følge Nina, så tar vi banen med neste rytter. Nina Bråten som to barn og sterkt tilbake, kommet veldig fint I gang her, fått en god rytme fra start. Ganske pen start her, bortsett fra at rekk nummer 2, den ganske mye høyere, så vi, enn okse nummer 1. Setter hun hesten litt opp her for å få et fint steg til denne viktige linja her. Det viktig å ha hesten mellom skjenkel og hånd, en god rytme ned til denne store okseren. Veldig kort her til Kingsland-planken. Kommer trekombinasjonen rett ut av hjørnet. Og veldig fint her for Nina så langt. Så går hesten ganske høyt her. Legger Nina inn et ekstra steg her frem til den smale okseren. Var nok lurt. Stor trippelbar ut av hjørnet. Går veldig høyt over den. Får en rite litt frem her på rekk-rekk-kombinasjonen. Og så går Lloyd litt inn til venstre her, rekker ikke over den bakbommen, men hold deg på disse fire da, Nina. Så kan det bli World Cup-poeng. Et hinder igjen her nå, en giga-okser her på slutten, rett mot gjæret. Ja da, godkjent Nina Bråten Johnsen og Blue Lloyd, godt innenfor maksimaltiden, men dessverre 4 sure feil der da. Får nok den linja der I repetisjon. Her det vel okser nummer 3 hun over her. Her hindret hun får riv på.